La mig helt kjøtt gjøre et stort video I morgen om lovsang. Jeg tar som det før, det stender I øynene av de lytle profetene. Herren sier, trøtter av tykkere sanje, og tykkere fjævlen, og tykkere stør fjævlen. Jeg orsker ikke bedre tykkere sang mer. Han sier det, hva det sang. Og Jesaja 8:3 tåsar også det samme, at Herren sier han var trøtter av falskene hvordan det storma inn om folkerer hans her, og hatøyer døven, og du varst. De gjør det, de storma og her, kommer vi djauren og slatter av fra og alt det der. Til Herren så alt hitt som de gjør det. Han så alt hitt som de gjør det, Euratvis, han så håre og mår og alt det. Det grell og syndenar, og så ytest det å være Herrens folk øysene. Og til nemlig at jeg, som øysen stender I hinnen fyrra, som jeg nevnte, trøyter av tykkara sanje, han sier, tui at tid bauro øysene, kjald, måloks, og stjøtten og remfans, godstykkara. Men samstundes hadde de sunnkje og tralla, og skulle ids for å være folk herrans, og hadde prøys honom, men de bauro et annet kjald øysene. Kjald måloks, og stjøtten og remfans. Så som de hadde finnet fra Babylon, stjøtten og remfans. Det avgodar, målok egentlig Satan, men alle avgodar Satan. Sars du, skal du være en sannur tilbyar av Herranon, så skal du for det første være hansara, frelstor og endurføddur, og tun frelsa skal kvile av Jesus fullgjørda verskje. Du skal ikke være sjålratviser vi gjør åren. Men ta du frelstor av nøye vi trygg, og Guds baden og hansara folk av sonnon, ta vil til å preka det, og du være ikke en tilbyar av målok. Og du får ikke bare stjøtten og remfans. Du får ikke blanda alt mølt på. Tilby Herren, men på en verslig måte. Blanda det verslige, tekka heimen inn I møgnøytene, klovnar, nausa, jiglarar, rockkonserter, og altså musikker kan være sånn her, og du kan bruke instrumenter, men her altså en grønsa, ta I det virkelig, ta I det ikke godt, for det simpelthen ser ut som det kunne være John Bon Jovi eller et eller annet, Axl Rose, eller Metallica, eller et eller annet sånt, jeg vet ikke hva det alt øyder det øyder også andre det, men hvis det ikke godt nok, utan til å lujest heimen opp på en prikk, så noe gale. Så noe gale. Da hever man egentlig en ta løse til at andre bøyne stender ut I heimen og stadigvæk. Og man elskar, man luster etter heimen, man egentlig fylgjer hver heimen stadig onker stande. Så musikkeren inn I Guds hus I arves ut. Så du, musikkeren inn I Guds hus, han ser ut som han gjør I heimen opp på en prikk. Det ikke rett. Særlig ikke ta teker på seg en sataniska natur. Sars du? At du sier ikke å tale noen vi vestlige brødren og øren vetjingen, I samband vi flestene herren. Ta gjørte man til at man tog anko til dritt og viser, men man kristna I der. Men dameren var, ta gjørte man for å fenge øyra, for at nauten var kjent og sånt. Men man hei ikke en dritt manna dame I vid. Sagt man gjørte det godligt, man rønsa I det. Men det ikke det som fytler alt ut av møgnøten. Du hikker etter metodisten I England, altså her
hundradavis av salmon som yrster skrivair, men så hei man ankra saunar inn i middelen, tar man for ut av gøtnar til å vinne øyrene og fenge øyrene. Få folkene at lusta og kunne synja vi. Så det var en snilltøyd. Og altså, jeg held bare til at man må være visur hvordan man gjør, og det skal være god til sømelitt. Det skal være god til sømelitt, og det som ligger til bands under lovprusan, om det er sånn lovprusan eller ikke, det er hvordan folk lever, ta i det ikke stendere lovprusar. Hvordan er tess liv? Hvordan er livet da? Tu er god ser allt hitt som de gjør da. Tu er standard de spelar så øyla godlig og så øyla lovprusande her i en tøyme og en talan kjemur. Og vi tøy vant så få okkurs møy fra gode. Han fra signa de møy i løtlanda. Men hina degana er det au godelig. Og her var fragt ui tøy. Så stinka tåra sankur. Så stinkar tåra sankur, og det er bare hyklar ui. Men tåra hjärsta satt tja gode, og liva deg vi gode og fyri han, som folk hans er frelst av nøy vi trygg, ikkje lauar treller, men av fruen vilja elska han. Og de innskja vi tøy tilstanden er prysa gode. Så det funnast slag. Øysni det er synder her musikker og gitar og kanskje trommer og sånt, men det er her at det skal geilast opp og på en verslig måte og til appellera til kjøttet, da er det ikke rett. Da er det ikke rett. Men hikker du i salmanar til dem, salm 103, her sørst du til at lovprus herren vi trommon, skala trommon og alt det her. Vi kvattlun, Jetland, ditten og datten. Så at jeg halte som så alle instrumenter kunne brukast, øysne moderne instrumenter, men man bør ikke at være totalt utanfor samband vi akkurat tog, så det er vi her, og vi er i 21. øld, og det er sast sådla så, men hver damer er i vittukon. Hver anda heva dit, tilbedet herran av høylun hjärsta, av sonnun hjärsta, av hyklarist. Og den måten som de gjør tingene på, hvis Jesus kom fysiskt og gikk inn, og han stod til grammitto, hadde skammast. Hei alt stegget opp, og hadde må bare givist, eller hei da forsett, som det var til hansara. Hei han skammast, vet du kun. Eller hei da var nekka som han heva i. Hugs jo at her. Les Jesaja 8:12. Og jeg skal finne det akkurat det stendur til lytte profeten om det her. Jeg kan ikke tørga tykkara sang, og tykkara klang, og tykkara ja. Og så sier Herren, let det som honom hevar til rattvise. Let det rattvise renna ned som en flau. Hva er rattvise? Det at bæra ratt og hjärsta og gjera ratt. Gjera ratt, inna ratt, elska ratt, ta ratta, høyla løyga, røgnløyga. Alt det som god i hauar, det som god vil. Det er det som Herren vil sutja. Gjerst du te, så erst tu ein tilbyr av gode, oansett om du synker litt. Jeg sier attor, lever du ratt, akta du Guds år 24/7 som man sier, så erst tu ein tilbyr av sonnen av gode. Så kan du synke øysene, det er ikke verre. Du til hjärsta fullt av lovsånge til Guds, og faktisk møgnjøten ødel, og hun innskjer av prøys og hånden, så det et offer sjåvand som god i hevar. Men ikke hvis det vi tvøybotten hjärsta. Ikke hvis det vi når tvøybottar tungo. Ikke hvis det hyklarist.
Ikke hvis det vi en ivetrygg og en patrygg opp der, hvis vi offrer et offer, strøyast og køydakken her, så kommer en sikning i vrakken, og den sikningen til innkjøttingen, hun er ødel kjøttlig. Hun er alt hva kunne gagna til til halte, du sørst ikke andan. Du har ikke hatt andan nere en gang. Hatt det støvann til nekven folk, jeg vet det vel. Eller det innkjøs at Gud skal sikna deg tøymelige og helsemessige, og det skulle hava det godt. Det er Guds sikning, at vi har det godt, bare så godt. Så er vi sikna i. Lett oss så prysa Gud, så han vil glede hans mulighet til oss, og ja. Det kan være en bøt og en ringa samvisko. Det kan være fra ringar samvisko for å gjøre det. Jeg kjenner til at her. Jeg har vært i jakkene slukkar djupar, myrskar, delar, vet du kun. Nå stand jeg slett ikke her langer. Slett i prøver ikke. Ikke til at det er bedre, men jeg kom til jakkene ditt og datten. Jeg kjenner til bei og anna. Ja. Nei, la meg tro vi åt Arne Djevers, må få slappe meg til arbeids, men det er at jeg har vært til konserter. Hva er det for gengur? Jeg har vært til konserter her som taljaua er så godt, og ta vær, men personer var staurer. Tann og tann var kommet fra Amerika, et av staura navnet, og du såst kvita tenn, og du såst et flott menneske, og ta runga i. Og kanskje være en salvelse her, jeg vet ikke, de snakker nek om det, men personen selv stod etter. Øyla staurer, konserter var lust, kom og hør han synge til henne. Og hver anden her, jeg vet ikke, kanskje være her, men jeg vet hver anden vær av sonnen, ikke at jeg kan feile av. Jeg har vært til akkurat, og se akkurat, men også vært til ja, flere ferier. Og et ganske vanligt møte. Så var en røysande tro på å komme her. Man var ikke ferdig av møtet om man skulle høre han. Han var bare tilfeldigvis kommet her, han skulle ha møte i kveld. Og konan som var vi, hun satt her, og nydøylig, en kjole her bort, og han stod her, og han tykknarlig, og grav og klattninge, og han skulle pratika, og han pratika i. Og så skulle de synge en sang, og så sunko de om Jesus, og Jesus stod etter. Sangeren var en boan, og det ble spalt under. Han spalte gitar, hun sette seg ved klaveret kanskje. Og sangeren var bare, han var ikke dominerande, han var ikke larmande. Det luktes ikke Baals profeten, da der dansa rundt om oppi altaren her, skåre seg atlan dagen, holdt inntil kvöld, da ville få Baal å svære. Nei, det var Herrens tilbygere, vet du. Det skulle slutte til, altså, og så pratet han, og han kom bant til krossen, bant til Jesu blod, det var evangeliet, og hva er det til? Det er det som Elia gjør det. Han leie kolvanar på alt der, han skjer blå og fleit her, og så kallar han Herren, og Herren sverre. Sart du, dette var en sanne profet, dette var en sanne profeter, ikke en av sånne Baals skrudjande, hoppande, skralande, verslige profeten. Det er det som man ser negve av det, men jeg skal ikke skjere djøkken og si at det er alt det. Det kan være en blandingur, og det er det som er bensje fire, og det er det en blandingur. Og det er sørst du klarast, da du kjenner det røyne og det ratta. Jeg var også se omkring mann, og en av oss han tro på det, som bare tog en harmoniko på seg. Og ikke det han var så rævlig gav sangare, men sangaren kom fra hjertan. Og da han sang, så leva det ikke rævlig vel, ta fyllt, ta runga i kjørlig, men ta vær.
Ikke fra salen, ikke fra hoan, ikke fra en som er trena seg, men fra en frøyen, fylltun hjärsta, og som gjør det til at sangen for ut, så kom Jesu nerver av sånn, og hjärsta ble blett. Du først har gråt, du først lukka som sorg, hjärsta ble bråte av sånn, ikke tog at du beundreie, og du fikk det her klump i halsen, hei, jeg kunne sunge som at det her, så at du alt tilbyr med og ikke henne. Sagt du, at det er god å tilbyr han. Det er dette. Og de kommer fram, de sier seg tjene Jesus, men de teka og suga alla beundringene og bedaringene til seg sjálvan. Og så får de fullt av pengen, og så får de atter til Amerika. Hvordan er det? 100.000 til et eller annet. 40.000, 40, jeg vet ikke. Det er også sånn. At det er det som går for seg. Er det en Jesu Kristi tjenere, så er det arvelse. Jeg skal ikke si at alle slike sanger som hese råttene her, ikke at ingen av dem kan være en Jesu Kristi tjenere. Det er ikke det som jeg sier. Jeg sier bare at her er det moner. Jeg kjenner det som her som ingen iver i, at dette er til rette. Til Jesus stod etter. Man minns ikke navnen i Adam noen gang, for de kom her som Jesu Kristi tjenere. Og da de sunko, så kom Jesus i djøgnen sangen. Og hjärsta, ta nem hjärsta, du blir kattla over av dig. Sannførdur. God tala i til dine djøgnen da, er sånn. Sånn kan sanker virka ta en ratter. Og han skal koppla saman vi prætiganene av Guds åre, av sånn. Ikke en oppgeila og nekka tramparui og nekka rævlig nøkker, nei. Og med stilla seg her, og han prætigar Guds år. Leter Guds år opp. Så kommer Jesus. Året er han. Og så tar det sinja, så er det pura naturligt. Det pura naturligt. Det er som en vittnesbord i sanje. Det er som en tala, som en båskaper i sanje. Og Jesus arbeider østen tjøkken til. Og det var ikke for å gjøre det stør, nei, det var for å gjøre Jesus stør. Er sånn. Er det moner da? Er det moner da? Hatt det til. Amen.